kjære nabo Anne-Kat Vestli, hun grudde seg altså. Hun kom hit til meg og sa, Morten, har du en konjak? For jeg skal også lese på Lillehammer i morgen. Og så, og det går sikkert til helvete, så sa hun. Og så kom jeg tilbake, og så fikk hun en konjak. Da må jeg få ønske velkommen til alle våre kjære ørevenner og våre seere nok en gang. I dag har vi besøk av intet ringere enn en ridder. Han kom dessverre uten rustning denne gangen, men velkommen ridder av første klasse av St. Olavs orden, Morten Krogvold. Tusen takk. Takk. Du er jo en legende i denne bransjen, så du trenger kanskje ikke så mye mer introduksjon. Ja, men unge vet jo ingenting, vet du. Unge vet nei, ingenting. Nei. Ja, du har jo drevet denne bransjen i 50 år, ja. Der omkring. Mm-hmm. Tatt bilder av alt som verdt å ta bilder av? Eller alle som har vært nye. Å ta bilder av? Ja. For det jo portretter du har fokusert mest på. Ja, det ikke det som jeg tror blir stående igjen etter meg mest. Det jo det prosjektet, tidsprosjektet jeg jobber med. Så vi skal jo trykke stor bok i Italia om 2 år, og svær utstilling, og som skal worldwide. Og det jo denne Requiem-serien min, da, altså dødsmesse-prosjektet mitt, som jeg synes har vært det mest interessante, men portretter følger meg hele tiden. Og det liksom, portretter gir deg mye fokus, vet du, når du har Mandela og Willy Brandt og den banden der, så får du mye rundt det. Mm. Men, og jeg jobber jo veldig, jeg skal ha portrettet opptak etterpå, og, så jeg digger jo det. Men i går så stod jeg i mørkerommet i 6 timer og jobbet med ett bilde i denne Requiem-serien med en sånn etseteknikk. Og så tenkte jeg, nå har jeg fått det til, men så så jeg etterpå, det har jeg ikke fått til. Men nå vet jeg hvordan jeg skal få det til, så da gjør jeg det i morgen. Men, og da kan jeg kanskje bare bruke 4 timer på det bildet. Men du koser deg i mørkerommet, du, så det er ikke noe ja, nei, det er bare at du vet at i dag, så har jeg med den digitale fotograferingen, jeg ser jo de unge, de skal gjøre det så kjapt, så vi ikke har fått inn opp en time, så går verden under. Mm. Ikke sant? Men jeg bruker jo uker, og jeg jobber slow photography. Ja, for du en langsom fotograf. Ja. Du ingen sportsfotograf. Nei, nei. Du vel ikke digital heller? Ja, jo, jeg digital på kommersielt, det jo fantastisk. Ja. På alle jobber jo supert med det, altså. Mm. Fortell om Requiem-prosjektet. Jeg begynte med det i 1998, og det handler jo om... Det kan høres litt sulst ut når man ikke på en måte har noe å vise, men jeg har jo vist det på utstilling nå i Oslo i fjor, og i Trondheim, og i Ålesund, og veldig mye internasjonalt. Og det handler om, du vet at jeg, som 73 år, jeg har jo statistisk igjen, så har jeg igjen 7-8 år, så jeg er veldig opptatt av livets korthet og at man er bare en del brikke og tenke til de som hører eller ser på dette hvis du blir 80 år så har du opplevd 4000 søndager det ikke mer altså det faktisk ikke mer og du har opplevd 700 000 timer og 30 000 dager og jeg ferdig med 25 000 dager og det klart man er opptatt av dette så jeg jobber jo både med tid jeg jobber med fotografere døde mennesker, altså mennesker som døde for 300-400 år siden, skjønnheten i det, kirkegårder, kirker, museer, bygninger, så jeg, både moderne og det hele, prøver å, altså en av de store dramatikerne i verden, Samuel Beckett, i kanskje den vakreste stykke dramatikk som er skrevet i det 20. århundre, mens vi venter på Godot, og det de to som står på en country road, og det stykket handler om å vente, for hver eneste kveld så kommer en budbringer og sier «Jeg skulle hilse fra herr Godot og si at jeg kommer ikke i dag, men jeg kommer helt sikkert i morgen». Altså denne utsettelsen. Mm. Og da snakker de må jo snakke om det, disse to gutta, da sier Estragon og Vladimir, er det de to, og da sier Vladimir at «Hva er tid?» Og så sier Estragon «Vi skal ikke snakke om vår tid, vi skal ikke snakke om fremtiden, og vi skal ikke snakke om fortiden. Det en elv, all sammen. Tiden en sammenblanding av det hele, så vi må være alle steder», er liksom Beckets greie. Og det liksom, det en veldig inspirasjon for meg, å ta det tidløse. For jeg tror jo ikke på det moteriktige, vet du. For det moteriktige har jeg allerede vært mote. Altså det moteriktige innen fotografi, det har jo vært gjort i New York, det 5 år før du kommer hit. Nei, ikke sant? Ikke sant? Så da blir det bare kloninger. Ja. Og det er jo bare det moderne som kan bli gammeldags. Mm. Mm. Ja, i mange kulturer så sier de at tida går ikke, den kommer. Ja. Mm. Men hvis du da ikke skal følge moten, så har du jo 2 muligheter.
Gjøre det du alltid har gjort, eller skape din egen greie. Riktig, det akkurat det. Og der har jo du kanskje gått mest mot det første. Ja, men jeg har, du vet at det som kjennetegner en bra fotograf, en bra kunstner, det at du egentlig ser at det den som har utført det. Mm. Og det har jeg gjort, og jeg har jo hatt utstillinger i 20 land, og det ikke uten grunn at jeg ser i andre land, så det ikke så moteriktig kjør som det i Skandinavia. Nei, blant de unge det veldig sånn, for du vet at det som det veldig lett å gjøre den konseptuelle fotografien som har vært nå, det veldig lett å gjøre det, altså sånn rent faglig, men poenget at den jo helt ute i de store landene, så jo den nå passé, og for 20 år siden så var det modernismen, og da var det bare utførelsen, og så kommer konseptet, da det bare innhold og ikke utførelsen, så det som bare, men man på det baggen, så får man ikke noe stempel, et varemerke på sine bilder. Og hvis du ser de store, store fotografene, jeg kjenner veldig mange av de beste, så ser du at det en tråd fra det de gjorde som 20-åring til det de gjør som 80-åring. Det nye ting helt innen. Mm. Men jeg tror det Jan Gabarik, vår beste jazzmusiker, sier veldig interessant, for han sier, du skal ikke fornye deg, men du skal fortsette deg. Ja. Hvis Bob Dylan plutselig kommer, så kjenner hun ikke igjen. Så, mange konserter så kjenner du ikke igjen sangen hans. Nei, ikke sant? Men det ligger, du vet, tenk til han skrev Blowing in the Wind i 1962. Det helt fantastisk, ikke sant? Så det ligger en sånn tråd, og til, hvis det noen unge folk som hører på dette, så har jeg en, Arno Minken sa noe veldig fint, for han sier at han sammenligner fotografi med en bussholdeplass i Helsinki, for den så svær, for den går til hele landet. Ja. Og så kan du gå på den bussen, og så kan du stoppe ved en holdeplass, så går du på den holdeplassen, og der kan du være lenge, men go back to the fucking bus. Stay on the fucking bus. Ja. Så kan du gå og gjøre prosjektene. Og Ralph Gibson, som jeg kjenner veldig godt, som et ikon i verden, han sa til meg, vi var jo filmet han i fjor, så sier han, alle bildene dine skal komme tilbake til utgangspunktet. Han kaller det a point of departure. At du skal, selv om du går i forskjellige retninger, så skal du tilbake ditt ståsted til ditt livsverk, på en måte. Så du kan, det gjelder ikke det kommersielle, men så du kan kjenne igjen at det deg som det du gjorde som 19-åring og det du gjorde som 60-åring, men det er noe som har med deg å gjøre, og ikke bare fotografere med kamera, men bruke verktøy da. Ja, spennende, men de fleste har jo ikke funnet seg selv når de 19. Nei, nei. Så man må jo kunne si søren det var litt dårlig, jeg har en annen konsept nå. Absolutt, og da det lov å etteråpe, og da det lov til å... Og det har jo det gjort i hele kunsthistorien, og jeg har en sånn badge på kjøleskapet med, hvor Picasso sier at bad artist copy, good artist steal. For hvis du stjeler, så må du gjøre ditt eget stoff. Ja. Så jeg mener at de unge, hvis du skal overleve dette her, så må du lære deg faget. Altså, du må kunne noe. Og så kan du være en kloning til det her 30 eller et eller annet sånt. Vi kan gå tilbake til det som mitt store interessefelt musikk. Og da, de to første symfoniene til Beethoven, det klin likt Mozart. Men så bryter han ut, med Eroica-symfoni nummer 3, og finner stemmen sin. Men du skal lete etter den stemmen, så du fotograferer noe som angår deg selv, som har med deg å gjøre, og ikke har med bare ismeretninger. For det angår jo ikke det som virkelig setter et personlig stempel, at det viktig. Mm. Ikke sant? Jeg spurte Kari Bremnes i et program, et av de ansikt-til-ansikt-programmene, jeg gjorde jo 28 av det, og så sier jeg til Kari, hvorfor har du lykkes? Og så svarer hun da, Morten, jeg har ikke lykkes, kom ikke og si at jeg føler at jeg ikke har lykkes i hele tatt. Men så sier jeg, men du jo blitt et folkeeie, og du kan gå inn på nettet, og så, på Diva, så står det liksom, Kari Bremnes hopper opp, og du blir spilt i begravelser, vi har jo filmet deg i Tyskland, vi har filmet deg i Spania, og Italia, du har lykkes. Og så vrir hun seg, og så, nei, det kan jeg ikke si sånn. Og så sier jeg, ok, vi har 3 kameraer, vi lar kamera gå. Intrusive, jeg skal vite det. Og da sa hun en setning, og det var nok. Morten, det må være veldig viktig. Ja. Interessant at du trekker det fram, for jeg hadde egentlig tenkt å stille deg akkurat samme spørsmålet. Ja. Hvordan har du lykkes? Jeg har lykkes, jeg tror det handler også mye med flaks.
at du på en måte timingen, det du gjør passer akkurat inn. Og for meg var det i 1978 og 1979, og når fotografiet kom inn på høstutstillingen, så traff mine bilder sånn planke uten at jeg visste det. Og de fikk enorm fokus. Du var den andre fotografen i historien, ja, på høstutstillingen. Og de fikk en enorm fokus på det. Så da var på en måte scenen klar. Og det er jo akkurat det som har vært også med Kari Bremnes og noen av de andre, at du kommer ut, klarte liksom å treffe akkurat du skulle treffe. Bob Dylan. Det, ikke minst, ikke sant? Så jeg tror det har med det, og så er jeg vanvittig arbeidet sånn, altså jeg er jævlig god til å jobbe. Og jeg mener egentlig at jeg ikke er noe spesielt begavet, men jeg mener, det er derfor jeg driver workshop, for jeg mener at alle har en begavelse, som, men du går lengre ned, så det er veldig mange av de som jeg har på workshop, de kom jo på ett, to, tre måneder, så kommer de der hvor jeg brukte 5 år. Men poenget er at de stopper opp, mens jeg har fortsatt. Det er veldig interessant, skjønner du. Fordi jeg var sekretær i Forbundet Frie Fotografer i 76. Da var det fotografiet, første gang det ble nevnt fotografi og kunst sammen. Ja. Ikke sant? Det var før, og da ble det en kunstorganisasjon, og da ble jeg sekretær. Og da husker jeg vi sendte melding til medlemmene, og det var mye, jævlig mye flinke folk, altså. 160 mennesker. Og i dag, så langt etter, det er ikke mer enn 10-12 som har orket å fortsette kjøre. Fordi i fotografi, jeg kan ikke leve fullt ut av å selge bilder. Jeg selger mye, men du må enten ha stipender eller gjøre noe annet, og ha det vekselsvirket. Det er Dag Alving og Svari Tom Sandberg og 4-5-6 andre som har kjørt det løpet i 40-50 år. Det er vi som har klart. Så det handler om en stayerevne. Og min gode venn Janne Bengtsson, han hadde en utstilling i Stockholm for noen år siden, og det den het Etter klokken 17. Det var gjort etter klokken 17. Ikke sant? Det er det. Ikke sant? Å holde den, og presse med familie og unger og alt dette, men holde det der trøkket oppe, det er ikke enkelt. Nei. Så jeg tror det er et resultat av det, at jeg hele tiden har visst hva jeg vil jobbe med. Jeg har visst den mooden jeg skal inn i. Mm. Og så er det så interessant. Det er altså så interessant. Nå skal du stille et spørsmål igjen, for nå skraver jeg for mye, men jeg tror jeg slår av telefonen, men det er jo ikke det. Det som da er poenget, det er at jeg ser på workshopene at de som har store, tøffe prosjekter, de stopper de prosjektene akkurat når det begynner å bli interessant, fordi de holder på kanskje 1 år, 2 år, ja. Mens jeg holder på i 40 år, men også stopper de for tidlig. Akkurat der er det, så tenker jeg, dette er så fint. Åh, så fint dette er, nå må jeg stille ut. Og så sier jeg, men gå 3 år til. Ja. Vent 3 år til, og gå dypere ned. Og da kan det skje noe. Anita Hamremond stilte ut på Nordic Light. Et fantastisk prosjekt. Jeg visste at hun kom til å få invitasjon fra Russland i løpet av noen måneder. Hun fikk det dagen etter, og så sa jeg til Anita, 3 år. Si takk, jeg gjør det om 3 år. Og da hun stilte ut, jeg ble invitert over til St. Petersburg, da var hun var på forsider i alle aviser. Hun var i alle TV-kanaler. St. Petersburg Symfoniorkester var på åpningen. Ja, det var helt vilt. Hun ventet de 3 årene til det virkelig blir interessant. Nå skal jeg holde litt kjeft, kan du spørre. Du sier at du ikke er spesielt begavet, men du har jo en begavelse i å lese mennesker, og kjenne mennesker, og kommunisere med mennesker, for du kan ikke bli en portrettfotograf på ditt nivå uten å ha spesielle evner der. For det er ikke bare noe man lærer seg heller, er det det? Selvfølgelig man kan trene på det, men man blir aldri supergod som deg, uten å ha en begavelse der, mener jeg. Ja, men det er veldig riktig sagt, men mitt poeng er at jeg trengte lengre tid for å finne den begavelsen. Ja, okay. Mens noen har det sånn opplagt, og det blir jævlig god med en gang. Ja. Mens jeg gikk hele den tunge veien ned, og lærte meg faget helt til bunns, så jeg kan dette her, og jeg innså at dette må jeg bruke år på å finne ut av det store faget, for det er et digert fag. Og så merket jeg at så kommer flowen mer og mer, og da kommer den begavelsen man har fram, men akkurat jeg føler, det er ikke sikkert jeg er rett, men jeg føler at begavelsen ligger i lag, at noen har det i første lag mens jeg har det i fjerde lag, ja, at jeg måtte spare lengre da. Ja. Mm. Men det er et godt spørsmål det du har, for klart man har det, men jeg tror jo de fleste har det hvis de blir vekka. Altså en slags begavelse. Ja, men ikke den store. Alle har en begavelse, ja. Men og alle kan bli flinke til noe. Altså jeg sier gjerne at alle kan bli en god håndverker, men ikke alle kan bli kunstner. Absolutt. Og det er jo der ofte skillet går, da. De som virkelig utmerker seg, de har den ene ekstra tingen som er utover øvelse. Du må vekke den. Ja.
Man må prøve å vekke den, for det går ikke av seg selv. Og derfor er jo, jeg vet ikke om du kjenner til Joyce Tennyson, ikke sant? Og hun sier noe veldig fint, hun sier at photography is about self-discovery. Mm. Og det er der det er. Og hvis du da, og da ser jeg den, jeg var jo 3 år på sykehus, da jeg var barn, og jeg ser den innestengte kreativiteten som jeg måtte slite med, da gikk den ut i et jubelskrik, når jeg først løsna det. Ja. Ikke sant? Og jeg trodde ikke på at jeg kunne by på noe før jeg var nesten 27-28 år, jeg jobbet beinhardt, men så plutselig så gikk den demningen, og så tenkte jeg, nå er jeg der. Og da bare kom. Da kom den begavelsen, inspirasjonen og alt dette her automatisk. Men du har drevet med foto hele livet, ikke? Ja, jeg begynte jo, for da jeg kom fra sykehuset som 11-åring, så hadde broren min mørkrom, og så klarte jeg å fremkalle en film. Jeg var ikke noe spesielt interessert, men det var liksom det eneste jeg mestret. På en måte, jeg hadde ikke skolegang før jeg var 11 år. Oi. Så jeg kunne ikke lese før jeg var 11. For det var ikke skole på sykehuset den gangen, ikke sant? Oi. Så jeg kom jo rett inn i 4. klasse ute og kunne lese. Og så fikk jeg til de der rare greiene med å fremkalle og sånn. Og så fikk jeg fælt en sånn guttarkompis ute og drakk øl, og så var ikke noe mer enn det før. Det var 16-17, da begynte trøkk å komme, at dette må jeg gjøre noe med. Dette må jeg gjøre noe med. Og det var ikke minst å se fantastisk film, altså de store italienske filmene, og russiske filmene, og engelske filmene og sånn. Men jeg bare så de bildene bare henførte meg, og så begynte jeg å gå inn i kunstverden. Mm. Og den er jo bare så interessant. Ja, for der har du jo mye, du har blitt inspirert av store malere og store komponister. Mm. Fortell litt om hvem som inspirerer deg og hvorfor. Det er et spørsmål det liker jeg, vet du. For jeg tror at min styrke, det er at jeg, altså, jeg har jo en av workshopene på Vågå. Altså, da, jeg spar over det på 3 dager, men da holder jeg 9 timers forelesning i kunsthistorie. Jeg har ikke noe manus. Og det heter fra 30 000 år tilbake, hulemaleriene til Marina Abramovic, som gjorde dette fantastiske stuntet i Museet Modern Art. Mm. Vi har sett folk inn i øynene. Og, så jeg har hele den referansen, jeg har filmreferansen, og jeg har litteraturreferansen inne, og det gjør at jeg vet når jeg har et negativt, eller noe på brikka, for den saks skyld, så har jeg det visuelle apparatet til å vite hvor jeg kan gå inn. Og det er basert på, husk på at de hulemaleriene som er 30 000 år gamle, 30 000 år, du kan gå inn og holde en forelesning om farveteori og komposisjonsteori, så det ligger i oss. Mm. Men hele den referansen jeg har, også over det som foregår nå, det er noe man kan høste hele tiden og la seg inspirere, men så må man ikke la seg overvelde så mye at det blir det stoff i stedet for eget. Man må filtrere det ut. Jeg tror den største nøkkelen, og det ser jeg, vi har jo vært rundt og intervjuet og filmet 12 av verdens beste fotografer i fjor, alle har den der kunsthistorie inne. Altså, de har den der tunge som de høster av. Mm. Ikke sant, det er det. Så det er jo noe jeg ville anbefalt unge mennesker å gå mer inn og gå på utstilling og gå på teater og bare tenk deg hva du kan lære av scenografi og lysbruken og de ordentlige teaterne. Altså, de er jo kanonbra. Og det har neppe, og det er jeg helt redd. Altså, kom og gi meg den fotografen som var så god med lys som Leonardo eller Vermeer eller Velázquez, for det er så mye å lære av det. For det er nesten, og Rafael, jeg var jo så Rafael nå i London. Det er så mye å lære av det, du blir bare stående og tenker du kommer aldri bli en Rafael, for det er ikke mulig kanskje, men Gud og mye kan hente der, blant annet den skyggepartiene, hvor mye liv det er i skyggepartiene, ikke sant? Den der, det er ikke det der brutale hare, alt er det der gjennomført stoffligheten i kjole eller skjorte og alle disse tingene som jeg vil ha med inn i bånd, og så kan man godt bryte det og gjøre noe mye med rocka. Men man kan ikke bryte noe man ikke vet. Altså, man kan bryte en kunnskap, men kun når man har den kunnskapen, da er man fri. Og det er det å få inn dette faget, som jeg savner veldig hos unge fotografer, men masse fantastisk begavete folk. For det er vel egentlig en illusjon det at man kan være helt uskolert og uinspirert og oppdage noe ingen før deg har oppdaget, fordi du ikke er blitt, hva skal man si, satt ting i bås på skole. Ja, de kjenner ikke jeg til, altså. Alt er vel egentlig inspirert av noen andre? Ja, alt er gjort før. Ja.
og vi står på skuldrene til våre forgjengere. Mm. Ikke sant? Og så skal det være. Og vi skal hente all den, de gamle grekere sa ad fontes til kilden, for der ligger en kilde. Og den kilden er ofte 5000 år tilbake. Altså, ingen har altså, hatt en mer trøkk i kunsthistorien enn Picasso. Og når Picasso virkelig tok av med kvinnen i Avignon i 1907 og dro opp hele kubismen, så var det inspirert av hulemaleriene som var 30 000 år gamle, av 10 000 år gamle afrikanske masker og iberisk jernalder. Ja. Det var hans greier, og så bare eksploderte den kunsten og forandret hele kunstverden. Og da Jackson Pollock i 1948 flytta kunstsenteret fra Paris til New York med denne begynnelsen av popkunsten, med disse action-paintingene sine som er helt fantastiske, der fikk han ideen. Han var på et foredrag av en professor i hvit frakk og tvers over sløyfe, som underviste og snakket om hvordan Nahavo-indianerne sannsynligvis gikk og malte på sanden, malte og så ble det blåst bort. Og tenkte han, ja, men hvorfor inn i granskammen har vi stått og malt på en staffeli? Så kjøper han seg et stort lerret og legger det der, og så begynner han å male i bevegelse med disse action-paintingene sine. Og det tok noen år, men så Rockefeller-senteret det, og så plutselig smalt det, og det forandret og startet hele popkunsten, Andy Warhol. Men det var tilbake til Nahavo-indianerne. Ja, ikke sant? For det var ikke helt nyttig heller, det var inspirert det også. Akkurat. Ja. Det er veldig riktig det du påpeker, at alt er jo gjort. Ja. Kan du fortelle litt om hvordan du går fram når du skal ta et bilde her? Da har vi en fantastisk bok av deg, Det avgjørende øyeblikk, ja. Med ganske mange, ganske imponerende portretter. Hva gjør du i forkant, underveis og i etterkant når du skal skape et sånt? Det jeg gjør, det er at altså, hvis jeg for eksempel, jeg leser ikke så mye krim, jeg har ikke tid, men bare si da, når jeg fotograferte for noen år siden, for eksempel under Lindell, altså, jeg kan ikke fotografere under Lindell uten å vite hva den holder på med. Nei. Og da er jo den fantastiske med lydbøker. Og da kjører jeg 2-3 krimbøker, og de, mens jeg tørker bilder, eller vasker opp, eller gjør sånn, så går det inn. Og så er det jo veldig interessant å se, hva er det hun? Jo, så merker jeg at hun har bygget opp et univers, for hun er god. Hun har bygget opp et univers. Og det, for meg, er av respekt for å møte en forfatter som selger mer bøker enn de fleste, og skulle jeg stå der blank, ikke ane hva han holder på med. Og da danner jeg meg også et bilde av hvordan dette kan bli, og så finner jeg, og dette vi stjeler jo hele tiden, og dette er stjålet fra en som er 100 000 ganger bedre enn meg, Rembrandt. For Rembrandt malte alltid bakgrunnen først. Oh, ja. Og bak så viktig er bakgrunnen og scenografien, at det begynner der, og da, hvis jeg ikke gjør det i atelier, jeg begynner å bli litt lei av atelier, jeg har gjort det så mye, så jeg er veldig etter location og finner steder, og da finner jeg stedet først. Og så visste jeg da, nå bare tar vi for eksempel under Lindell, bare for å bruke det, det er lettere å bruke et, så finner jeg det stedet. Og så ser jeg vil helst da bruke det lyset som er, jeg bruker jo veldig mye studioblister og sånn, men ikke det ute. Og så ser jeg når det funker lyset, og så må jeg backup hvis det regner, og backup hvis det er sol. Så man finner det som tåler alle værtyper, og så snakker jeg med henne hva hun skal ha på seg, og da blir vi enige om dress code, hva er det hun skal ha, og eventuelt kan jeg dra hjem til henne, eller hvis jeg tar med deg en koffert av hva du skal ha, så ser vi hvordan det passer inn i scenografien. Så jeg bygger det opp sånn, og så er det noe med, for jeg mener at det digitale er jo helt genialt, det er en oppfinnelse uten like. Men akkurat som TV-en, det er jo ikke TV-s skyld at folk sitter og ser på det kålet, og ser på de reality-seriene. Det er ikke TV-s oppfinnelse, og det er ikke det digitale oppfinnelse. Jeg mener at, nummer én, jeg kunne aldri gjort mine portretter hvis jeg hadde sett på skjermen, og tatt et bilde og så se på skjermen, for jeg mener, da bryter du hele kommunikasjonen, og så begynner du å lure på, og så tar du et bilde til, og da har du jo fortalt dem at ikke dette er bra nok. Mm. Og så er det enda et, og er ikke bra nok enda, og så begynner de å spørre og få se på, ja. Og så er det ingen som liker sitt eget utseende, for du har ikke fått bearbeidere, og så blir det plutselig magien er borte, de aner ikke hva jeg holder på med. Nei, nettopp. De vet ikke hva jeg gjør før bildet er ferdig. Nei. Så vi bare går inn i kommunikasjon. Og det gjør ikke du heller. Hva? Og det gjør ikke du heller. Jo, men jeg ser det ferdige bildet, ja. Hvordan det skal bli. Ja, det er et godt spørsmål.
Men for jeg kan, hvis jeg hadde fotografert deg nå, så hadde jeg visst hva jeg skulle gjøre på etterarbeidet, altså lysne øynene, og så ville jeg fått deg mellom de to, det er litt i bakgrunnen her, og så videre, og så videre. Jeg må ha med logoen. Ja, helt klart, nettopp. Men hvis jeg da hadde fotografert deg, og så ville du se på det bildet, så har det plutselig det lyset gjør det at tennene er mye mørkere, ikke sant? Men dette skal gjøres noe med. Så jeg, altså da har jeg funnet scenografien, jeg har funnet hvordan de skal se ut, jeg ber de altså, se så godt ut som mulig, og så handler alt om kommunikasjon. Og jeg synes det er en fordel for at jeg jobber da med mellomformat, det er at jeg kan se, altså, jeg jobber 90% med stativ, fordi da kan jeg gå bort til dem og sitte og snakke i 10 minutter, og uten å sette opp kamera igjen og sånne ting. Og da også det at jeg kan se ned og takke ut Hasselbladet min speilvendt, så jeg ser det speilvendt i søkeren og rettvendt her, og det vil si at i det øyeblikket jeg da ser søkeren, så kan jeg se noen kompositoriske problemer som logikken i øynene og sanseapparatet, ikke vit, for det har du gjerne til, og så er det bildet der nede, og så, å faen, her er det noe med rommet. Ja, så har du sagt sjaktsøker, så du kan nettopp, ha en kommunikasjon nettopp, med motivet samtidig ikke, som du... Nettopp, ikke sant? Og her er noe med det rommet jeg ikke får til, for rommet er like viktig som personen. Så rommet skal svare, og rommet, det er en rytme mellom rom og modell. Og da går det inn på den kommunikasjonen og prøver å finne det øyeblikket hvor vedkommende mister ansiktet litt, eller ikke har den profesjonelle maska, en sårbarhet eller en konsentrasjon. Og det som jeg synes er veldig interessant for meg, når jeg har blitt mer og mer dreven, jeg skulle fotografere, og det har blitt et av norsk films mest kjente bilder faktisk, Småsambanden, Joralf. Og da hadde jeg med meg to filmer opp, 24 eksponeringer, for jeg vil begrense meg, og da brukte jeg 13 eksponeringer på det. Og da, det synes jo han var veldig interessant, fordi, så sa jeg, Joralf, nå holder du, der! Mens i dag, så jeg ble fotografert av en fyr på et magasin nå, jeg tror han tok 800 bilder. Ikke sant? Jeg var på svima, det var så kjedelig, ikke sant? Ja. Og de sier oppe på Vågå, der var jeg i kurs, at folk synes det var mye morsommere å bli fotografert før, for de sier, ja, men folk tar så mye bilder, og det forstår jo ikke. Det er ingen som forstår at en fotograf tar 100 eksponeringer. Altså, hvorfor gjør de det? Så jeg, for meg er det veldig viktig mer og mer at den eksponeringen, der er det, og den eksponeringen, nå har vi det sammen, og for å få inn den konsentrasjonen, altså. Så, men det er klart at før så tok jeg mye flere, det var mer og mer usikker, men så, desto mer man blir sikrere, desto, det gir meg en frihet, altså, at det skal bety noe, den eksponeringen. Og nå har jeg, skal fotografere en familie som fyller noen år, og der tar du ute, da har jeg med meg to ruller, altså 24 eksponeringer, og det for å holde det lenge, sannsynligvis holder det lenge med de 12. Ja. Og det er jo veldig interessant å se Avedon og disse store fotograferne, av og til så tar de jo bare ett. Det er ganske kult da. Jeg har en bok hjemme, som, en Ansel Adams bok, som heter The Making of 12 Images, eller noe sånt nå. Oh, ja. Han dratt på fjelltur med 12 glassplater. Og alle bildene er så bra at de går inn i en bok. Hver eneste. Herlig. Wow. Herlig. For det er ikke noe vits å ta bilder bare for å fylle. Ikke sant? Det er ikke noe vits. Det må være viktig. Altså, til dere som hører på dette her, gjør som Kari Bremnes, det må være viktig, og det må være viktig når du trykker på den utløseren. For det er et statement, altså. Ja. Men det du gjør er jo timer og dager og uker med forarbeid før du trykker på utløseren. Det dreier seg ikke om de 125 sekundene rukkeren er åpen. Det er jo alt før, men hva gjør du da med Nelson Mandela, hvor du har fått et kvarter? Jo, det... Og vet jo litt om han på forhånd, sikkert, men... Ja, veldig. Men, og der er jo to bevepnete folk rundt, og en sekretær. Stresser det deg? Hva? Stresser det deg, når de er... Men jeg tenker, fordi jeg gjengår på kommunikasjon, så det er jo gamblet. Og da ser jeg Mr. Mandela, hvordan er det å sitte 27 år uten å bli berørt av en kvinne? Og de to gutta holdt på å stivne, vet du. Og hun da sekretær ble... Så var det farvet, hun ble albino på stedet. Og så ser han, dette blir interessant. Og så ser han, give that man 45 minutes. Og da, men det, og der fikk jeg det på det første. Jeg gjorde 13 eksponeringer, og det også er veldig interessant, en sånn mann, og jeg har fotografert såpass mye kjente politikere, konger og dronninger, og de er så glad for, de sier, men du er jo en ordentlig fotograf, for du tar ikke så mange bilder. Så jeg prøver å få til konsentrasjonen. Og da hadde jeg på forhånd, ut fra det jeg hadde sett, så visste jeg to ting.
når man ser bilder av, eller film av Mandela, så ser man at, at han har, har veldig lite trøkk i øyet, for han ble skadet under de steinbrudene. Det var et dovende øyelåk, det nummer en, og så hadde han, har han et arr, så han ble tatt av en fangevokter og skåret opp. Så jeg hadde målet å få trøkk i blikket, og det fikk jeg med en gang jeg snakket om det, så, og så tar han opp armen, jeg ber aldri de gjør det, og da har jeg arret og det ene øyet som ser rett i kamera, og det bildet var jo over kisten til Mandela da han ble gravlagt, og det, det var reprodusert rundt i hele Sør-Afrika, og det er på den store boken, og den store boken som har kommet ut i New York med Mandela, er det bildet der, og han elsket det, det bildet. Men da fikk jeg også det arret, men får jeg det ikke, så får jeg det ikke, for jeg vil aldri se, kan du ta opp alle, altså, du ber ikke, jeg ber ikke ens ta opp hånden til ansiktet, men plutselig så gjør det i en konsentrasjon, og så der, da finnes det, og da kan det enda si, bare shit, et lite øyeblikk, ikke, det kan jeg gjøre, men jeg ber ikke, kan du gjøre det, for da blir det sånn, slappt, ikke sant? Og da fikk jeg, og så det merkelige var at, fordi det er blitt et helt ikonisk bilde, om jeg får lov til å si det, for det er det som er det, ja. Men da jeg var ferdig, så var jeg misfornøyd da, når jeg så det. For jeg følte at jeg, det ble litt for konservativt. Men etter hvert så tenkte jeg, men faen, hvor god er du, Morten, og ikke begynne å bli big i det der. Så så jeg det etter hvert at det fungerte. Og så gjorde jeg da en gedigen tabbe ved at jeg sa til sekretæren til Mandela, dette var jo analogt, og så han kan selvfølgelig få så mye han vil, og så fikk jeg en bestilling på 5000. Mørkerådsbilder. Jeg stod i 3 måneder uten å tjene på det, ikke sant? Så det bildet der kan jeg også. Så det er spredt rundt. Men jeg, er jeg, det er veldig viktig å si, jeg er alltid veldig nervøs når jeg fotograferer. Jeg gruer meg alltid. Og det er samme med at fotograferer en rørlegger eller Mandela, spiller ingen rolle. For jeg tenker at dette er ikke sikkert at dette er lykkes. Det er ikke så enkelt at dette lykkes. Og de har en forventning. Okay. Så jeg har alltid veldig høy puls, og de som jobber med meg, hvis jeg har noen assistent med eller et eller annet sånt, jeg har mindre og mindre av det, de sier at det er akkurat som onkel Skue som går sånn i ring når han tenker, ikke sant, jeg er ikke til å snakke til. Jeg lader opp som en idrettsutøver for å lade opp adrenalinet, fordi jeg er utrolig redd for å ikke få det til, fortsatt. Men gjør det ikke det jobben veldig krevende? Altså, hvis du går inn i den med høy puls, blir det ikke det sånn at neste gang du skal på en jobb, så blir det sånn, å nei, jeg gruer meg til dette her, fordi jeg vet jeg kommer til å grue meg til det. Altså frykten for å gjøre noe feil. Jeg vil gjerne gå til en liten terapitime hos deg. Jeg har en sofa her. Jeg var veldig god, altså min kjære nabo, Anne-Kat Vestli, hun grudde seg, altså, hun kom hit til meg og sa, Morten, har du en konjak? For jeg skal også lese på Lillehammer i morgen. Og så og det går sikkert til helvete. Og så kom jeg tilbake, og så fikk hun en konjak. Og så 4 dager etter, nå skal jeg lese på Lillestrøm, jeg trenger en liten konjak, så kom det. Så det går sikkert dårlig. Men det er det at man har forventninger til seg selv, at dette skal bli noe ekstra. Og jeg, altså Marit Bjørgen, jeg fotograferte hun, og Marit sa at det hun kommer til å savne, det er nervene før start på en 5 mili eller 3 mili i OL, det at du sitter oppe halv natta, sånn, for hun sa, nå har jeg hatt 2 barnefødseler, og jeg kommer aldri til å være så hudløs lenger. Jeg savner ikke premieutdelinger, ikke miljøer, sånn veninne, ok, men det, jeg savner den å miste seg selv. Så jeg ville aldri vært det foruten, og hvis du ser på disse hendene her, du vet at jeg har frosset. Jeg har helt ødelagt hendene i leddet og sånn. For jeg har jo frosset, jeg har stått og frosset og ventet med de landskapsbildene sånn i 50 år. Men jeg vil aldri være det foruten. Nei. Ikke sant, det er det. Men jeg er sånn at hvis jeg skal ha en oppdrag, så ringer vedkommende og sier at jeg blir syk. Yes, yes, hurra. Ja. Men jeg vil allikevel at det skal komme. Men da, ikke sant? Ja. Så det er en merkelig greie. Men det betyr veldig mye for meg å være der og få til... Det gjelder, siden det er folk som er interessert i fotografi som hører på dette her, det er at du kan aldri lage mesterverk etter mesterverk. Det skal litt til. Men det er at bunnivået ditt er høyt. Altså at du er så god faglig, at hvis du ikke har en bra dag, så er det likevel veldig ordentlig. For det er jo veldig få fotografer i verden som etterlater seg mer enn 20-30 fantastiske bilder i løpet av et liv. Og det er jo genialt. Men det er poenget at de andre er også så bare gode. Men jeg bare har lyst til å si en liten ting til deg med slow photography. Ja. For jeg tenkte på,
du enig med meg at kanskje at Cartier-Bresson er bortimot den mest kjente sånn gatefotografen, er vel det? Ja. Ja. Og du vet at du kjøper boka hans som 250 bilder, så hans livsverk tatt på 8 sekunder. Lukkeren har stått oppe i 8 sekunder. Tenk på det. I løpet av 70 år. Der er det. Det er 125-60 sekunder, ikke sant? Så det er 8-9 sekunder der. Men han har ikke sittet med beina på bordet ellers. Men det er forløst i så få sekunder. Mens jeg eksponerer jo ofte på 3 timer og sånn. Altså min lukker stopp, og, ikke sant? På det jeg holder på med, ikke sant? Ikke portrettene, men den Requiem-serien er veldig ofte over natten og sånne ting. Så jeg jobber helt motsatt. Men du vet at Bresson, han tegnet hver morgen. Han tegnet for å komme i form, akkurat som en pianistspiller skal her. Og så gikk han ut for å få geometrien i orden, for å få synet i orden. Synes det er veldig interessant at han gjorde det hele veien for å skjerpe. Og vår kjære avdøde venn Tom Martinsen fra Dagbladet, det han gjorde før han gikk til Dagbladet, han satte seg ned og så han gjennom en bok av Gene Smith, eller Cartier-Bresson, eller Capa, eller noe sånt, en gutta, bare for å få opp den der, det kan gjøres bra, og så gikk han til Dagblad. Ja, det er litt vel. For å ha en liten dialog med sine helter. Siden vi har det her, så må vi jo snakke om Vogue og workshops. Mm. Det har jo vært en del av ditt liv i 30 år. Hvordan begynte det, og hvordan i all verden holder du ut og fortell om den reisen? Det har jo vært en veldig stor berikelse, og er en veldig stor berikelse for meg. Det var noe som et fototreff der oppe, hvor jeg skulle holde et foredrag for fotoamatører i 1989. Og det gikk bra, og så hadde jeg med meg en av meg som driver business, og sa han, men du har jo hatt masse workshop i USA, kan du ikke ha i Norge, kan du ikke ha det her? Og så spurte vi ledelsen, skal vi prøve et par ganger, og så gikk Vogue ut og brukte penger på å avortere, og så ble det 2 fulle. Og det jeg tenkte at jeg skulle ha 2 eller 4, og så kom Dagbladfotografen, store nestoren, han avdød Johan Brun inn, og så han, dette holder ikke, man må bygge ordentlig mørkerom og sånn, så de tok ned trimrommet og bygde mørkerom, og da måtte jeg være der litt til, og så har jeg blitt der. Og da jeg nå, det var et surprise party for meg, da jeg fylte 70 år, i gamle, jeg visste ingenting, i gamle Jakobs kirke var 300 mennesker, og 280 av de var fra workshop. Så bortsett fra mine barndomsvenner, så har alle mine venner og bekjente har jeg møtt på workshop, og det har vært så berikende. Og jeg synes det er mer og mer interessant. Vi skal ha 2 workshop nå til høsten. Og nå hadde vi, det har vært veldig gøy hvis du en gang kunne komme ut på den Oslo-workshopen, eller i hvert fall, jeg ringte deg, for der kommer, i mitt hjem, så kommer folk på, vi skal ha ned på slutten av august, da kommer folk klokka 18 på torsdag, og så holder vi på til klokka 13 på søndag, og så var utstilling på Continental, et bilde hver i glass og ramme. Oi! Og hva de får til. Og da var det var så mye folk der, at, og hva de får til. Jeg får helt hakeslepp av hva de kan få til på 2,5 døgn, eller etter at vi har undervist 2 hver 8 timer. Og det er sånn, at den utstilling som var nå, og da kom jo masse fotografer og sier at det er jo helt begriplig. Det er sånn jeg brukte 5 år på. Ja, nettopp. Men det er jo veldig interessant. Ja. Det skal jeg ta det opp på. Altså, for det er helt rått hva de får til. Og det de har med seg er bare crap. Men jeg sier jo alltid, jeg siterer Bibelen, og så sier jeg, Jesus sa til disiplene, dum er den som ønsker ufortjent ros. Den som ønsker kunnskap, ønsker luttring, altså disiplin, ikke sant? Og så ser jeg i det øyeblikket de da blir presset ut, med en entusiasme, så jeg ble helt matt, altså. Så fantastisk. Ja, og da er det også en enorm inspirasjon til mitt arbeid, og så nå må jeg skjerpe meg. Disse forholdene, ikke sant? Og det har kept me going. Og jeg har truffet så mange interessante mennesker, og jeg har gjort det i 22 land. Det er bare Australia jeg ikke har gjort det. Jeg har gjort det i Bangladesh og Nepal, og USA og Kina og India og sånn. Og det er så utrolig interessant, og jeg synes det er så fantastisk å se mennesker som bare tar ned forsvarsverket og bare stuper ut i det. Fordi en av de tingene som jeg banker inn, som er veldig viktig for meg, det er igjen å gå tilbake til Beckett, dramatikeren, som sier feil, feil igjen, feil bedre. At det er en av de som er gode, de lærer av sine feil, i stedet for å deppe av sine feil. Men lærer, nå vet jeg hvordan de ikke eller kan gjøre. Eller skylde på noen andre. Dette, ikke sant? Og se, men dette funket ikke. Why? Hvorfor?
Og vi hadde jo en Linda Eide, vet du, som i NRK. Ja. Hun satt jo hele vågen på huet omtrent. Men da hun kom, hun kunne ingenting om kamera. Da satt hun hele natten, og så gikk hun rundt på Vågehotell, og noterte hva hun gjorde, og så gikk hun til Thomas, min assistent, for jeg er jo ikke god på den tekniske biten. Hvorfor fikk jeg ikke til det? Hvorfor fikk jeg ikke det? Sånn. Og da hadde hun, forstod hun det kamera og sånne ting med en gang, og så jobbet hun på, og hun sa, det er det mest fantastiske, hun har vært på to workshop, mest fantastiske, for jeg utviklet meg som radiojournalist også. Ja, nettopp. Ikke sant? Fotografi utviklet på så mange måter, fordi du er alene og skal møte folk, og du må finne ut hvordan du skal kommunisere, og fantasi og sånne ting. Det er veldig spennende fag, altså. Ja. Det er helt rått. Og det, du må huske på at jeg var enormt dårlig på skolen, for jeg var helt akterutseit når jeg ikke kunne lese engang. Mm. Og, så jeg var bortsett fra engelsk, og så ble jeg ganske god i norsk. Jeg skriver mye. Men du skriver resten, veldig godt her. Ja, takk. Og resten var jo helt håpløs. Så kom fotografiet som en sånn redningsplanke. Og min far, som ble født i 1907, gamle foreldre og jeg eldre selv, han trodde jo at jeg skulle havne som gatefeier under broene, eller i landstryker, så dårlig var jeg. Men så kom fotografiet, og den verden, det var akkurat som vår Herre sendte meg som gave, nå skal du få være med på denne redningsplanka. Og det har jo vært, det har gjort at jeg har vært i 100 land, og som jeg aldri ville vært i, jeg har vært i alle norske byer, truffet verdens mest interessante mennesker. Ja. Men det ligger den usikkerheten, og det koster mye mental trygghet, men det, jeg vil ikke ha den for trygg. Nei. Det er det. Nei. Ikke sant? På Vågå så nevnte du, så kommer Johan Brun. Ja. Hvordan er det, du var jo allerede på det tidspunktet en svært velrenommert fotograf, og så kommer kanskje den ene fotografen i Norge som har et større navn enn deg, og begynner å blande seg inn. Hvordan? Ja, han var den første fotografen jeg hadde hørt, ja. Han, det også. Men han kom inn, jobbet i Dagbladet, gikk av som 70-åring, og så hadde jeg kommet, for han hadde et barn av Morten Brun, og Agnete hadde vært der, begge to, så han lurte på hva du har gjort med de, så de er her for å lære på nytt. Så han ble mer en håndlanger, sånn praktisk håndlanger, og så så han i løpet av, og han var en av Norges beste naturfotografer også, og han hadde en stor utstilling for 10-12 år siden på hele Folkemuseet, av 100 naturbilder, og 95 av de var tatt etter Vågå. Fordi da lærte han seg til, og han var veldig lydhør for dette her, og elsket å være, så han ble jo min assistent der oppe, så han var ikke noe kokke i det tatt. Men det som er forskjellen, og dette er veldig viktig, at jeg sa, Johan, du har et problem, du tar fantastiske naturbilder, men du er for glad i naturen. Så det blir avbildninger. Du må tolke det gjennom ditt temperament, og få bort en del støy, og renske opp og lage linjer og form, for det er formgivere vi er. Så du må ikke være så begeistret. Du skal være begeistret før og etter, men ikke når du jobber, for da er det egentlig en ryddeprosess, en prosess, geometrisk prosess. Og det gjorde han, og da med hans natursyn, så ble det bildet helt virkelig bra. Da fikk han en boost i sin karriere på 90-tallet, etter han var gått av i Dagbladet, og gjorde veldig, veldig fine ting. Og det er også viktig, jeg har fotografert en, altså, du må ta styringen, du må være litt kynisk akkurat når du tar bilder, altså du må være kald, for det dreier seg om den opplevelsen du har skal formes, og står du, og kanskje møtte de nye kjæreste, og så har du hatt en kjærlighetskveld, og så går du ut, så er det en fjord, og så er det fint lys, og så tar du det bildet, og så er det jo ikke noe lukt, og det er ikke noe lyd, og det er ikke noe bevegelse, og det er ingenting, og det er ingen som har hatt en kjærlighetsgreie, du leverer det bildet på et stykke papir, så den historien du har med syns ikke på bildet, den syns kun for deg, og så blir du skuffet når du ikke får responsen, ikke sant? For du tror liksom at du hører alt selv, så det er et stykke papir med form på. Det er det vi håper med. Nei, og det er jo den store utfordringen, ikke sant? For veldig mange tar bilder som betyr noe for dem selv. Jeg har tatt tusenvis av bilder som betyr noe for meg. Jeg tror jeg har tatt 0 bilder som betyr noe for andre. Ja, jeg har sikkert tatt noen konfirmasjonsbilder eller bryllupsbilder som betyr noe for brudeparet, men bortsett fra det, så har jeg ikke tatt bilder som betyr noe for andre, for jeg klarer ikke å formidle det på den måten. Nei. Og det er jo veldig, veldig vanlig i dag. Ja, det er det. Og det er helt fint å ta bilder for en selv, men da er det ikke sikkert at man skal begynne å ha ambisjonen at det skal på noen galleri, eller at folk skal være interessert i å lese bøkene, eller se bøkene. Det er jo ikke engang, du skal ikke forvente så mange likes på Instagram. Nei, nettopp. Så
Du har, holdt på å si, et anstrengt forhold til farger. Du har ikke det, jeg vet det. Men du er veldig, veldig glad i svart-hvitt bilder. Fortell hvorfor du bruker så mye svart-hvitt og så lite farger. Spørsmål. Nei, jeg har overhovedet ikke noe anstrengt forhold til farger, men det skjedde. Altså, det ene ting er at for meg er mørkerommet en videreutvikling. Jeg kunne selvfølgelig stått i et farvemørkerom, men det er der en utvikling. Du snakket om Ansel Adams, og Ansel sa jo en gang at fotograferingen er komponistens partitur, og mørkerommet er orkesterfremførelsen. Ja. Han brukte den metaforen. Den er fin. Han var jo stor pianist selv, for øvrig. Så det er den jeg ikke får, den jeg får ikke fullført med farver. Jeg inspirerer jo mine workshop-deltagere til å fotografere farver. Jeg synes jeg liker jo aller best å se bilder som ligger så langt fra meg selv som mulig, og inspirerer veldig. Men jeg arbeidet i Norsk Film, altså Statens Filmsentral, i mange år, og vi fotograferte, reiste rundt i hele Skandinavia og fotograferte kunst. Og så hadde Jakob Weidemann en vanvittig utstilling på Høvikollen, og med en sånn farveeksplosjon så tenker jeg at jeg har ikke en sjanse å hamle opp med den friheten å jobbe med farver. Og siden jeg er så forgapt i mørkerommet, så er det noe med at du ser, det er samme med Sally Mann, jobber jo nesten bare i sort-hvit, Joel Peter Wheatkin, mens Alex Webb jobber bare med farver. Steve McCurry, jeg spurte Steve, han visste ikke, hans hodet er helt idiot å jobbe med sort-hvit. Joel Peter Witkin, som jeg synes kanskje er best i verden, det er ikke alle bildene du har lyst på med parterte mennesker, men altså, og jeg spurte han på en sånn Q&A en gang på om kan jeg vente noen farver fra deg, så sa han only if I bleed. Så det betyr ikke at vi ikke digger farvebildet, men dette er så vanskelig, så jeg konsentrerer meg om en ting, men jeg jobber jo veldig mye med toninger, blåtoninger, gulltoninger, og jeg bruker mye inn der. Og jeg skulle gjerne fotografert mer i farver, og jeg synes det er mange jævlig gode, og jeg elsker å se farvebilder, men jeg holder på med dette mørkerommet mitt, som jeg videreutvikler, andre holder på med så interessant i mørkerommet, så jeg føler ikke at jeg kan gjøre begge, men hvis det ringer fra et reklamebyrå og farver, da er det yes! Det digger jeg altså, å få en kommersiell jobb på det. Ja. Det er jo helt, og det synes jeg er utrolig interessant. Men for mine greier så jeg har ikke så lang tid igjen, uansett om jeg er 10 år, eller 5, eller 12, eller 15, så er det veldig kort tid til å jobbe videre på. Johan Brun ble 98. Ja, vi satt på det, ikke sant? Fortsatt 25 år igjen. Ja, det var fint, ja. Jeg spurte Johan, skal du bli 100 år? Nei, jeg liker ikke overdrivelser, sa han. Jeg ble 98. Det var jo en av disse i boka, hvor du var på et kommersielt oppdrag for Soja, og så tok du et par ruller med svart-hvitt, hva skal jeg si. Ja. På fritida etterpå. Ja. Og det er jo da litt typisk deg her. Ja, jo, ja. Det er det faktisk også. Jeg synes jo det er jo en helt prinsipiell forskjell på et svart-hvitt bilde og et fargebilde, fordi ja. Et bilde som bør være svart-hvitt blir jo på en måte ødelagt av farge, fordi det distraherer. Mm. Hvis fargene ikke har noen misjon, så skal man jo ikke ha farger der. Mm. Så kan Steve McCurry mene hva han vil om svart-hvitt bilder, men dette bildet her, jeg kan ikke se at det hadde tilført noe om du visste hvilken farge genseren var. Nei, ikke heller. Og så kan du se at siden jeg er så opptatt av kunst, så ser du at sånn i de 20. århundre, så kunne jo Munch for eksempel, han kunne, eller skal du si, så legger han et ansikt i grønt. Ja. Ikke sant? Og det kan bli veldig kitschy på Photoshop. Mm. Også, men hvis det er da, hvis du går på Munch, så ser de grønne, og så er det, men du er fortsatt forelsket, så legger han inn litt rødt på kinnet, som viser kjærlighet, og så er det grønt, som skal du si. Og den er ikke så enkelt for oss, nei, fotografer, å gå inn i den friheten, bare kjøre på den leken de kan ha med farve, bare si at du er ferdig med bildene der, vi bare setter inn en liten gult stripe på jakka di, og skjønner du? Mm. Så de har en mye større mulighet, malerne har en større mulighet. Men det som er veldig interessant for meg, det å se farvefilm, altså spillefilm, altså ikke bare de der kommersielle, men de ordentlige filmene, hvordan de store regissørene bruker farver, og det er veldig ofte at de bruker ikke mer enn 3 farver. De bruker, altså de farvenyansene går gjennom hele filmen, så ligger de farvene der, for de forstår hva farvene sier til mennesker. Ikke sant? For farvene, og hvis noen lurer på det, så kan du kjøpe den lille arteboka som er på norsk,
fire, altså det Artus og Kandinsky som var det første mennesket som lagde det hele, altså det totalt abstrakte bildet i 1910. Han har skrevet en bok om farveteorien, er ganske kort og liten å lese, og hva farvene egentlig betyr for sinnet. Oh, ja. Hva det gjør med sinnet. Mm. Det var veldig interessant. Nei, for det er jo uendelig med psykologi dette her. Absolutt. Vi har jo, det er jo kommet en bok som heter Kamerakuren, ja, hvordan du bruker fotografering som terapi. Mm. Så det har jo veldig, veldig mye med det å gjøre, både for den som tar bildet og den... Ja. Torkel kom jo, som har skrevet, den kom jo til, og gikk på 3 vågekurs og 6 utenlandsworkshop, ja. Og jeg så hvordan han utviklet seg også på en ting som er veldig interessant med han. Han var ikke redd for å gå inn og møte fremmede i fremmede land, altså gå ut med kamera, mange som vegrer seg og sånn, men han er helt fryktløs fyr, ja. Og det er en veldig hjelp for han, altså han har ingen frykt for å stole på seg selv. Mm. Og så er det ikke så dumt å være lege heller, vet du. Så kan han bare si, jeg er med doktor, ikke sant? Men, ja, ikke sant, ja. Men han kan gå rett inn i flykt, eller romleier i Tjekkia, sånn, uten å være redd i det hele tatt. Ja. Så han har en veldig, så det er en veldig bra egenskap han har der også. Når du skal ta bildet av en person, og skal fange personligheten, en personlighet er jo ekstremt kompleks. Mm. Går du etter ting som dukker opp der og stemningen der, eller har du en tanke på forhånd hva det er du skal fange? Noen er jo idrettsutøver, så vil du kanskje ha noe idrettsrelatert, men noen er jo så mange fasetterte og er 1000 kunstnere. Og hvordan fanger du det essensielle? Det er et veldig, veldig godt spørsmål. Jeg kommer veldig mentalt forberedt og vet hva jeg vil ha, og det blir aldri sånn, for det skal det ikke bli. Men uten den mentale forberedelsen, så ville jeg ha vært helt trapped. Mm. Og det er greiene ved at jeg ikke tar så mange bilder, men at vi går inn på samtaler, så vokter jeg på at plutselig så kommer det øyeblikket hvor det ansiktet faller på plass. Man kan ikke lage fotografere en sjel, altså på et bilde. Men så har jeg kontroll på lyset. Altså for eksempel, ditt ansikt er ekstremt enkelt å fotografere, for du har en fantastisk nese, og mustasjen går veldig fint ned, så det er veldig rene trekk, så det er veldig enkelt å lyse det. Det kan faktisk lyse etter deg rett forfra, og da modellerer det. Men så er det et spørsmål om, nå har du et veldig fint uttrykk, men når du smiler, så er det ferdig. Ja. Altså et sånt smil, det er sånn, hvor, det angår ikke oss, som, men nå, sånn som når du lytter, og da må jeg på en måte tenke, når jeg går inn på en samtale, hva er det, hvordan responderer det, hvordan responderer det? Og så er det noe, takk for spørsmålet, og så er det noe som sier det gjelder å få folk til å slappe av foran kamera, men det er det verste man kan gjøre. For folk som slapper av, da går jo sjaka ned og sånn. Men det er å koble til, ja. Få det tilkoblet energi, og få det fram på stolen. Og da må du liksom, og så er det sånn at du bare kan be modellen bare gå litt mer med skulderen til, bare, ikke skjer for mye, og så bare holde den intensiteten og snakke om ordentlige ting, og så plutselig kommer den gesten, en hånd opp eller sånn, og så er du, da er du på plass der, ikke sant, så er du på plass, du jakter etter det, og jeg føler at når jeg får det, og jeg synes alltid det er mest interessant når den jeg fotograferer ser bildet og blir litt sjokka, først litt sjokka, for oi, at det ikke er det forventete. For folk har aldri sett seg selv, altså, bare sett seg speilvendt, eller har sett det på mobiltelefonvideo, men det er jo... Ofte speilvendt, ja. Ja, og så er det jo ikke... Jeg hørte at når man er på TV, så ser man både eldre ut, og så 15% tjukker ut, faktisk. Ja, akkurat. Ja. Veldig interessant. Jeg var på, i Trondheim nå, så kom de Rosenborg-spillerne inn i et fly. De så som barn. Men når man ser det på TV, så ser du jo ut som det er 25, men der så det ut som det var 15 hele gjengen, ikke sant? Men du må vite, så når vi har snakket, så har jeg prøvd å lese ditt ansikt, ikke sant? Mm. På hvordan kunne jeg tenke meg å gjøre det, så ser jeg det er jævlig fint lys fra den fotopoden som ligger bak, så er det et lys på håret ditt bak, som, så jeg, der vil jeg ha sånn noenlunde kontroll på lyset her, sånn. Og da er det jo å jakte på at det oppstår noe. Det er en kommunikasjonsbusiness, dette er. Jeg sender et signal til deg, som du responderer på, og skal kaste tilbake, og det er hva som skjer inni deg, som skal inn på den filmen min. Mm. Altså det den du sender til meg ut fra, altså vi spiller tennis, og så mottar du det, og så plutselig er det noe
som faktisk ikke maleriet klarer engang, og det derfor fotografiet så sterkt som portrett, fordi du kan få det brøkdelen av et sekund som ikke Odd Nærum får. Mm. Det får han bruke 3 måneder på et portrett, men plutselig ja. Så det noe som helt, helt spesielt. Og det dem man jakter på. Men da må man også ha litt peiling på hva den personen holder på med, eller, og så må man våge å stille litt spørsmål. Altså, det et ord som en setning i England, hvor du sier if you want to be interesting, be interested. Du må være interessert i den personen du fotograferer, og jeg har jo selvfølgelig aldri opplevd å møte noen som ikke kan lære meg noe. Et eller annet, ikke sant? Og, som forvalter en skjebne, som og da kan man møte et gammelt menneske og etter hvert spørre, men hva tenker du om de årene du har igjen? Hva tenker du om at dine barnebarn kanskje ikke er interessert fordi de sitter på skjerm hele tiden og du ikke skjønner hva de holder på med og de klarer ikke å kommunisere og ikke interessert i din livshistorie og du har kanskje opplevd krigen og du har opplevd å ikke ha mat du har opplevd å spise liksom vaskraut omtrent, altså så mye fattigdom det var, og de er helt uinteresserte for de er bare interesserte for gaver til jul hvordan opplever du det? Og så kan det være kul og da, og så tør å vente ut ikke sant? Hva tenker du om din egen død? Og så sier du ikke noe. Og så sier du, jo, ja, det er jo ikke så lenge eller sånn, og så sier du litt sånn, og så sier du ikke mer. Og så venter du. Da kommer statementen. Ja, nettopp. Hvis du tør å vente 4, 5, 10, 12, 20 sekunder stillhet, for folk blir nervøse og stillhet, så kommer det. Men du vet, jeg også, og så løses det ansiktet opp, altså, den la masken falle, så du kan komme litt dypere inn. Ja. Ikke sant? For du vil ikke ha masker, du vil ha levde liv, ja, sier du, og skjebner. Ja, ja, ja. Men ikke kommersielt, hvis jeg skal fotografere en som skal representere et stykke på et teater, så er det jo utlendet kommersielt som skal representere teatret. Men jeg sier veldig som Odd Nærum sa til meg for mange år siden, et portrett skal vise at et menneske er på vei fra fødsel til død. Mm. Altså du skal vise at du er i den syklusen i disse bitte korte tiden vi lever, den gjesten vi er i virkeligheten. Og det, ofte er sårbarhet i et ansikt, det er noe av det vakreste. Nå har du jævlig fint uttrykk, ikke sant? For de lytter, ikke sant? For vi representerer jo, for i det øyeblikket du går ned i butikken, så setter du på skjermen, ikke sant? Det gjør vi alle, prøver i hvert fall. Men når vi sitter sånn, så er vi helt fri. Ja. For det er ikke noen, for da snakker vi om ordentlige ting. Og lytter. Og bryr oss ikke om kamera. Nei, nettopp, og lytter, ikke sant? Så, og jeg er interessert i dette, som jeg alltid har vært, jeg tror kanskje det kom fra et sykehusopphold, 3 år uten å ha noe å gjøre, altså kjede seg i 3 år, uten noe stimulans, ingenting, ikke kunne lese ingenting. Og da kommer det mye, til en liten raring som jeg var, så kommer det jo mye tanker som jeg bearbeider. Og jeg er jo det siste, altså for meg var jo det sannsynligvis det største gaven jeg har fått. Altså jeg gråt i 3 år, men når jeg kom gjennom det, så jeg hadde ikke sittet her uten det, altså. Nei. For da fikk jeg en ballast som, hvor jeg skjønte med min lille hjerne at livet er alvorlig. Men samtidig er det jævla morsomt. Ikke sant? Det er den, men dette er alvoret som ligger i bånd. Og det bringer meg, hvis jeg får lov i 2 minutter, å si at den største leverandøren til også fotografi, av den store fotografien, og all kunst, er melankolia, melankoli. Og det betyr svart galle på gresk. Og de gamle grekerne mente at vi hadde 4 kroppsvæsker, og den svarte gallen var det skapende, den gikk til himmelrommet og kom tilbake igjen, og det var det, der lå skapekraften. Og melankolia er overhovedet ikke noe, det er ikke noe negativt, det er å bare erkjenne sin egen dødelighet. Og jeg står i 9 timer over 3 dager og holder på kunsthistorie, og da sier jeg tror at den mest største melankolikeren i verdenskunsten heter Charlie Chaplin. Ja. Og han er regnet som verdens morsomste mann. Og han sier jo at jeg lager filmene, humoren, for å overleve mine dystre tanker. Ikke sant? Vi har latteren, ikke sant? For hvis du begynner å tenke inn på denne vinterbyen hans, altså sånn, den blinde blomsterselgersken, som ikke ser hans, den elskende som plutselig går en annen vei, og så roper han, så forsvinner han, denne fattige gutten, landstrykeren og sånn, og så gjør Chaplin masse gag, så vi ler. Ah, fantastisk! Og så er tilbake til denne melankolien, akkurat som Buster Keaton.
John Cleese er jo snakket veldig om det i Fawlty Towers og sånn. Det er jo så jævlig morsomt. Alt går til helvete. For, ikke sant? Men vi ler oss selv. Altså, det er noen som har det verre. Så den melankolien, og den kan du gå til med til popmusikk, var den mest kjente låta til John Lennon. Det er Imagine. Spilles i begravelse. Yesterday av Paul McCartney. Disse balladene som ligger der har jo en melankoli, som, og Bjørn Eidsvåg har jo denne sin sang, som det er det som han blir husket etter, ikke sant? Så det er ikke negativt, men det er bare vissheten om livets korthet og sin egen, altså vi er ikke udødelige, som ligger i bånd. Ja. Og denne evighetslengselen, da, kan du si, som ligger der. Robin Williams sa jo noe sånn at de... Hvem sa det? Robin Williams, ja, komikeren og klovnen, ja. At de morsomste, blideste menneskene er jo ofte de... tristeste og som lider mest, for de vet hvordan det er å lide, og vil ikke at andre også skal lide på samme måte. Fantastisk. Stemmer det at han tok selvmord? Det er jo ikke nettopp, akkurat nettopp. Så han var jo en typisk klovn. Han trengte å spre både for å holde sin egen demoner sjakk, og for å spre humor. Han var jo kjempegod. Utrolig. Ja, ikke sant? For et overskudd. Du kunne ikke tenke deg at han går og depper etterpå, men han gjorde det. Ja. Det er mange av dem som gjør det. Og vi har jo alle, når du snakker om din periode på sykehuset, vi har jo alle episoder og perioder i livet vi skulle vært foruten, ja. Men som har formet oss og gjort oss til dem vi er, og dermed så kunne vi på en måte ikke vært dem foruten, for da hadde vi ikke vært oss. Helt riktig. Og ta de, og nå er det så mye syting og krenkelser og sånne ting, og folk tåler mye mindre enn de gjorde. Jeg sa til mine barnebarn, så sa vi, det er litt så dumt da til å si at jeg husker noe annet før og sånn, men når den koronaen kom, så sa jeg, ok, det er normalen, så har jeg sagt, at det kommer en pest i løpet av livet ditt. Mm. Og det er normalen at det kommer en krig. Mm. Og min far opplevde første og annen verdenskrig, spanskesyken, som tok 80 millioner mennesker, 10 ganger mer enn korona. Og når han endelig kom ut av det, så kom jo den kalde krigen. Det er ganske normalt å oppleve en krig i løpet av ditt liv. Så bare så ikke du tror, det sier jeg til dem, at fordi jeg er nå 13 og 14, to av de, og det setter de pris på. Mm. Men poenget at problemet i dag er selvfølgelig at de får vite så mye mer enn vi fikk. Ikke sant? For nå får de liksom fra time til time, sekund til sekund, hva som skjer i Ukraina og sånn hele tiden. Men den å ta med seg en skjebne, tenke på Marilyn Monroe som den største divan, hun ble jo banket opp av familien, stakket som 14-åring, og da satt hun ned og begynte å lese Dostojevskijs verker, og ble sannsynligvis en stjerne for å bli sett. Mm. Altså, det er så mange av disse virkelig ikoniske navnene som har, hvis du begynner å lese om den barndom de har, så er det ikke til å holde ut, men det har kommet seg gjennom det da. Mm. Ikke sant? Så Billie Holiday, det er jo den verste skjebnen av alle. Hun ble jo kastet ut som 5-åring og gikk alene og prostituerte seg som 10-åring i New York. Hun hadde ikke et sted å være, ble banket opp, og så gikk hun jo om natten og oppsøkte noen nattklubber og sånn, og så fikk hun anledning til å synge en låt, og så plutselig ble hun stjerne, og da hun døde bare 40 år gammel, så var det fullt av politi rundt henne ved dødsengen, fordi de arresterte henne for narkotikadrugs, mens hun døde, hun var jo helt alene, men hun har skapt helt det mest fantastiske innen musikken, innen jazz, som er skapt, ikke sant? Og Miles Davis, som var narkoman, alkoholist, og nei, fy faen, det her ligger det mye, altså. Men det er ikke det at man må ha det, at mor og far blir skilt, det får vi tåle. Men det påvirker deg, og det gjør det til den du er. Det er det. Ja. Hvis du tåler, så blir du sterkere av det. Ja. Jeg tror vi skal begynne å runde, men jeg har et sånn litt filosofisk spørsmål helt til slutt. Ja. Du jobber ganske mye med motivet du skal portrettere. Hvor mye av den du portretterer er i bildet, og hvor mye av deg? Det var et fantastisk spørsmål. Skal vi svare litt? Du trenger ikke gi et prosenttall, bare... Ja, men jeg tror det er en 50-50-deal. Ja. Jeg tror faktisk det er det. Hvis jeg lykkes, så er det en 50-50-deal. Fordi det, på en måte, alt det man gjør er også selvportretter. Det er jo min oppfattelse av det mennesket. Og hvis det er lykkes, for jeg opplever et portrett skal være et samarbeid mellom to, altså vi går inn der, vi er boksere i en ring, men med godt fortegn, altså vi skal fighte litt positivt hvem vi er, og hvis det blir bare den som er portrettert,
så er det ikke noe igjen av meg. Da kunne jeg eller andre ha gjort det, så... Så det, jeg har ikke tenkt på det, men min første svar er, hvis jeg lykkes, så er det en 50-50-del. Jeg tror det var et bra svar. Ja. Da sier vi tusen takk for at du kom, Morten. Tusen takk til alle som har hørt på, alle som har sett på. Vi ses igjen om en uke. Veldig hyggelig å være her. Takk.